Hei og hjertelig velkommen til Study Outside Norway sin YouTube-kanal. Dette her plattformen for deg som interessert I og nysgjerrig på studier I utlandet. Men først, kjør intro! Study Outside Norway da en organisasjon som består av tidligere utenlandsstudenter som nå jobber for å hjelpe norske studenter med å komme seg til utlandet. Det gjelder semesterstudier, årsstudier, bachelorgrader, mastergrader og for deg som interessert å ta en doktorgrad I utlandet. Vi samarbeider med litt over 60 forskjellige universitet, fordelt på Storbritannia, USA, Kanada, Australia, New Zealand og Singapore. I tillegg har vi en del medisin- og tannlegestudier I EU. Den hjelpen som vi tilbyr, den helt gratis og uforpliktende for deg som studiesøker. Så det betyr at du får ikke noe regning fra oss I Sonor på noe som helst tidspunkt. Men vi hjelper til med alt fra å finne ut hvor du vil søke og hva du vil søke. I tillegg til at vi selvfølgelig hjelper til med selve søknadsprosessen og kvalitetssikrer den. Du får også hjelp med visumsøknad, studentbolig, lånekassesøknad og den type ting hvis du skulle ønske det. I tillegg til at vi hjelper til med søknaden, så det også sånn at vi har vårt eget stipendprogram ved en rekke universiteter, noe som gjør at det potensielt kan bli billigere for deg som søker. Så fordelene for å søke gjennom oss I Sonor mange. Men hva gjør Study Outside Norway på YouTube? Jo, her kommer vi til å laste opp søknadsguider, altså guider på hvordan man søker til de ulike universitetene. Vi kommer til å laste opp videoer om de forskjellige universitetene, ikke minst. Vi kommer til å få en rekke bidrag fra studenter som vi allerede har hjulpet med å søke seg til studier I utlandet, lære litt mer om studiehverdagen deres. I tillegg til en rekke annen praktisk informasjon som det kan være greit å vite om før man reiser til utlandet. Hvis du interessert I studier I utlandet, nysgjerrig på studier I utlandet eller har tenkt til å studere I utlandet, så går det an å abonnere på kanalen vår, og også hvis du trykker på bjella, får du en notification da, hver gang vi laster opp en ny video. I tillegg til å sjekke ut de andre videoene på kanalen vår, så kan det også være en god idé å klikke seg inn på nettsiden vår. Der finner man masse ressurser om de ulike universitetene. Man kan lese litt om hvordan studenttilværelsen der, og også om de forskjellige studielandene. I tillegg så går det også å klikke seg inn og laste ned søknadsguider til de ulike universitetene. Via nettsiden vår så går det også å komme I kontakt med oss I Study Outside Norway, og da får du også tildelt en personlig studieveileder som følger deg fra du tar kontakt og helt til du framme ved studiestedet. Helt til slutt så gjentar jeg at det helt gratis uforpliktende å få hjelp fra oss I Study Outside Norway, så du har ingenting å tape. Ta kontakt med oss, vi hjelper deg mer enn gjerne, og godt studievalg!